min Jesus, la mitt hjerte få den kjærlighet til deg, at natt og dag du være må min sjel umiste liv. Da skrider nådens tid og stund så lys og salig frem, til jeg får høre av din munn, kom hjem til meg, kom hjem. Og la meg i den grav du lå, knust av min synde nød, den siste kveld min hvile få, og smile mot min død. Før så meg arme synder hjem, med din rettferdighet, til ditt nye Jerusalem, til all din herlighet. I dag så er søndagens tekst, denne 21. søndagen i treenighetstiden, den er hentet fra Lukas 16, og det er fortellingen om den rike mannen og Lazarus. Jesus bruker eksempler fra livet som han stiller opp for oss, for at vi skal lære av dem. Og det er flere slike eksempelfortellinger i Lukas evangeliet, som også denne søndagens tekst er hentet ifra. Og Jesus taler her om ting som virkelig hender, og om personer som blir stilt opp for oss, enten til advarsel eller til etterfølgelse og lærdom. Og i dag så skal vi høre om hva som skjer når livets goder blir livets lykke. Vi skal høre fortellingen om den rike mann og Lazarus. Før vi leser sammen, så vender vi oss til Gud i bønn. Gode Herre Jesus Kristus, takk for du har samlet oss her på Steinsdalen Bedehus, og nå ville du så gjerne nå inn til oss, Herre. Og vi ber om det, at ditt ord får nå oss, og at du ved din Hellige Ånd gjennom ordet åpner våre hjerter for deg, så du blir vår hjertets skatt, Herre, og at du blir vårt høgste gode på en slik måte at vi alltid får lov å rekne med deg, og du kan bære de gode fruktene i våre liv. Herre, du ser hva vi måtte bære på, Herre, og nå takker vi deg for du tar alle våre byrder. Vi får komme til deg nå, Herre, med alt det som tynger, og du bærer oss. I ditt navn. Amen. Da leser vi sammen ifra Lukas 16, vers 19-31, i Jesu navn. Det var en rik mann som kledde seg i purpur og fineste lin, og som levde hver dag i herlighet og glede. Men det var en fattig mann ved navn Lazarus som var lagt ved porten hans. Han var full av verkende sår. Hans ønske var å få mette seg med smulene som falt fra den rikes bord, men enda hundene kom og slikket sårene hans. Så skjedde det, at den fattige døde, og englene bar ham bort til Abrahams fang. Men også den rike døde og ble begravet. Og da han slo sine øyne opp i dødsriket der han var i pine, da ser han Abraham langt borte, og Lazarus i hans fang. Da ropte han og sa, «Far Abraham, forbarm deg over meg, og send Lazarus, så han kan dyppe fingertuppen sin i vann og svale min tunge, for jeg lider svær pine i denne ilden.» Men Abraham sa, «Sønn, kom i hu at du fikk dine goder i din levetid, like som Lazarus fikk det vonde. Men nå trøstes han her, mens du pines. Dessuten er det festet et stort svelg mellom oss og dere, for at de som måtte ønske å gå herfra over til dere,
ikke skal være i stand til det. Heller ikke kan noen komme derfra og over til oss. Da sa han, så ber jeg deg, far, at du må sende ham til min fars hus, for jeg har 5 brødre, for at han kan vitne for dem, så ikke de også skal komme til dette pinens sted. Men Abraham sier til ham, de har Moses og profetene, la dem høre dem. Men han sa, nei, far Abraham, men kommer det noe til dem fra de døde, da vil de omvende seg. Men han sa til ham, hører de ikke Moses og profetene, da vil de heller ikke la seg overbevise om noen står opp fra de døde. Dette var ordet ditt, hellige far. Hellige oss i sannheten. Ditt ord er sannhet. Amen. I eksempelfortellingen om den rike mannen og Lazarus, så framstiller Jesus 2 mennesker for oss, som sett med menneskelige øyne vil bli omtalt som et lykkelig og et ulykkelig menneske. Men han viser oss at det faktisk er det lykkelige mennesket som er ulykkelig i egentlig forstand, og det ulykkelige mennesket som er lykkelig. Om den rike mannen hørte vi at det sto at han levde hver dag i herlighet og glede, i tillegg til at han kledde seg i de mest kostbare klær som var å oppdrive. Og det er en mann som er tilfreds med tilværelsen. Han har nådd alt det han ønsker seg. Han har oppnådd det gode og lykkelige liv. Han er i det som mennesker vil gjerne kalle for en misunnelsesverdig tilstand og stilling. Lazarus derimot synes å være i en ynkelig forfatning. Han er ikke bare fattig, men han er også syk, full av verkende sår, stod det. Og han er blitt lagt, eller kastet, betyr egentlig det ordet, men i hvert fall plassert ved den rikes port. Og han fikk tydeligvis lov å være der, og fikk lov til å mette seg med det som falt ifra den rikes bord. Og etter tidens forhold, så er dette en form for veldedighet, og det taler egentlig den rike mannen til fordel, at Lazarus fikk være i denne stillingen, plassert ved porten. Men stor medlidenhet fikk han ikke av mennesket. Det var hundene som kom og slikket sårene hans, står det. Her er det faktisk dyrene, hundene, som blir et eksempel på omsorgen som mennesket skulle vist. Og om den rike mannen, så ble det gjerne sagt, lykkelige mann. Og om Lazarus, stakkars mann. Men dette som folk ser og sier om de, er nettopp ikke sannheten om de. Og det viser seg da de gikk ut av denne verden. I denne sammenhengen så vil vi stanse for at det er farlig å leve på det som du ikke kan dø på. Vi mennesker, vi bekymrer oss for det meste om hvordan vi skal komme oss igjennom denne verden. Alt strev og omtanke for de fleste går ut på det, egentlig. Men Jesus gjorde det klart for oss at slike bekymringer både er unyttige, de hjelper ingenting, de er overflødige, og de er farlige. Og det ser vi i kapittel 6 i Matteus evangeliet i bergpreken. Der advarer Jesus oss, Jesu disipler, vi som tror på ham, advarer mot bekymring for denne verdens ting, og vi blir oppmuntret og tilskyndet i stedet til å søke Guds rike og hans rettferdighet først. Den som er gitt oss i Jesus Kristus. Det som vi skal bekymre oss for, om vi skal si det slik, det er hvordan vi skal gå ut av denne verden. Hvordan er mitt forhold til Gud i det jeg går ut av verden når jeg dør? Det er nettopp det Jesus taler til oss om gjennom eksempelet med den rike mannen og Lazarus. Mitt forhold til Gud
vise seg, det kommer synlig til uttrykk i mitt forhold til min neste. Neste kjærlighetsbudet viser vei. Og det kommer tydelig fram i det som er lesetekstene for denne dagen, både i 5. Mosebok 15 og i 1. Johannes brev, kapittel 3. Der blir neste kjærlighetsbudet konkretisert. Og det å ikke lukke hjerte og hånd for den som er i nød, og at vi i det stedet tar imot han og henne og gir den hjelp som trengs, og som vi er i stand til å gi. Det er det som blir understreket her. Det forholdet jeg har da til Gud i livet, det er det samme som jeg har når jeg dør. Det fortsetter etter døden. Den rike mann, han hadde tydeligvis ikke tanke for Gud, for de fattige, for evigheten. Så kommer dagen da Lazarus døde. Og da skjedde det at han ble båren bort av engler i Abrahams fang, leste vi. Det betyr at Herren selv hentet han gjennom sine engler og ga han hedersplassen med Abraham. Og hva det innebærer av lykke og salighet, det kan vi egentlig ikke engang tenke oss. Men dagen kom også da den rike mannen døde. Om han blir det født til at han ble begraven. Og det er vel neppe sannsynlig at det ble noen begravelse for Lazarus. Hans bortgang ble nok ikke påaktet av mennesket. Men den rike mannen, derimot, ble nok i høy grad påaktet. Det falt sikkert mange gode ord om hvor lykkelig denne mannen hadde vært. Han ble ganske sikkert lovprist i høye toner. Men hvordan var hans sanne stilling? Det var ingen engler som førte han bort. Og da han slo opp sine øyne, var han i dødsrike. Der var han i stor pine. Og der ser han Abraham langt borte, og Lazarus på hedersplassen nær han. Og i sin pine så roper han om lindring. Men den kan han ikke få, fordi det er et uoverstigelig svelg mellom det stedet der den rike mannen nå er og befinner seg, og det stedet der Abraham og Lazarus er. Mellom de to stedene er det ingen forbindelse. Og da er vi over i det neste, nemlig Abrahams svar til den rike mannen i dødsriket. Hvorfor gikk den rike mannen fortapt? Abrahams svar til han forteller oss om hvorfor den rike mannen er gått fortapt. Og det forteller oss også om hvordan det har seg at Lazarus er frelst og salig. Den rike mannen er fortapt fordi han har fått sitt gode, sine goder i sin levetid. Og Lazarus er frelst fordi han har fått det onde eller vonde mens han levde. Det er det egentlig teksten taler til oss om. Og bortsett sett ifra dette så blir det ikke sagt noen ting om deres liv og gjerninger, hva de har vært og gjort, heller ikke blir det sagt noe om deres synd eller ugjerninger. Hva betyr det å få sitt gode i sin levetid? Det betyr ikke det samme som at et menneske har hatt det godt mens det levde. Det betyr heller ikke at det har vært rik. Mange mennesker har hatt det godt uten å ha fått sitt gode i sin levetid. Og mange mennesker har vært rike uten at de av den grunn har gått fortapt. Det beste eksempelet på det er vel kanskje Abraham, som vi også møter i denne eksempelfortellingen. Han var en rik mann, men han fikk så visst ikke sitt gode i sin levetid. Han var som en fremmed og utlending i denne verden, hører vi. Og sett ifra et menneskelig synspunkt, så var hans liv på mange måter en stor prøvelse og sammenhengende påkjenning eller lidelse, det han gikk igjennom. Og likevel var Abraham både rik og lykkelig og menneskelig sett. I salme 16, en gylden sang av David, så står det: «Jeg sier til Herren, du
er min Herre. Jeg har intet gode utenfor deg. Gode, det betyr i bibelsk språkbruk det som gir et menneskehjerte den hele og fulle tilfredsstillelse. Det som gjør at menneskehjertet ikke trakter etter noe mer når det har dette, det er mettet av disse goder. Og hvis det da lykkes et menneske å finne dette og disse goder i denne verden og de ting som er i den, ting som i og for seg kan være gode og positive, da er et menneske allerede fortapt. Og det kommer til å gå fortapt så lenge det er i denne tilstand og ikke kommer ut av den. Men det ser ikke så galt ut, for denne tilstand ytrer seg i at mennesket er fullstendig tilfreds med det som det opplever her i verden. Det har funnet sitt mål og sin mening her. Det ønsker egentlig ikke noe mer. Og det er fullt mulig. Og da lever det hver dag, gjerne, i herlighet og glede, i full tilfredsstillelse. Den rike mannen opplevde godene i livet med kostbare klær, med fest og glede, og fikk sin tilfredsstillelse gjennom dette. Han levde hver eneste dag i herlighet og i glede. Men nettopp det var denne mannens store ulykke. Det førte han inn i en fortapt tilstand. Og hvor ødelagt et slikt menneske kan bli, det viser Jesus oss i den rike mannens eksempel i dødsriket. En skulle tro at en mann i en slik stilling gjerne ville rope om frelse, om utfrielse, om syndenes forlatelse eller andre ting av samme slag, rope om utfrielse og frelse fra det som er årsaken til at han er havnet i fortapelsen. Men nettopp det ber han ikke om. Han ber om det eneste som tydeligvis er mulig for han å kunne be om, en dråpe av det som han hadde hatt sitt liv i her i verden. Jesu ord i Matteus 16, 26 gir oss det rette perspektivet for dette. Hva gagner det et menneske om man vinner den hele verden, men tar skade på sin sjel? Og det betyr det samme som å ta skade på seg selv. Å ta skade på seg selv, det er et hebraisk uttrykk, egentlig. Og det ordet betyr å miste seg selv. Og det sier oss hva fortapelse egentlig er. Å ha sitt liv i slike ting som hører denne verden til, det må føre galt av sted. Rent menneskelig sett, ja, så kan det være gode ting som fyller vår sjel og vårt liv. Det kan være kunst, litteratur, vakker musikk, filosofi for den del, sport, naturopplevelser og mye annet som en kaller åndsliv og kultur her i denne verden. Ulike interesser. Men det er alt sammen ting som ikke uten videre har noe med Gud å gjøre, selv om det ikke er galt i og for seg, i seg selv. For Gud og det som hører han til er da sjelen ganske fremmed. Så er livet slutt. Og det som hører denne verden til, både av materielle, åndelige og kulturelle ting, er borte. Alt det som kan tilfredsstille en sjel, er ikke mer. Gud og det som hører hans verden til, har en da ingen evne eller forutsetning for en gang å kunne spørre om. Det er et menneske som har kommet inn i en fortapt tilstand. Og det er dette Jesus vil frelse oss ifra. Og det er derfor han gjennom denne fortellingen i sin ufattelige omsorg vil advare oss. Men med Lazarus er det stikk motsatt. Han hadde hatt det vonde i sin levetid. Og det er ikke først og fremst fattigdommen og sykdommen, men hans sjel kunne tydeligvis ikke tilpasse seg denne verdens ting. Og allikevel hadde Lazarus hatt en rikdom,
Og det forstår vi på utgangen av lignelsen. Lazarus har tydeligvis hørt loven og profetene, som da er skriftene i det gamle testamentet. Guds ord. For i den verden som Guds ord er, var han hjemme. I den var det han hadde hatt sitt gode, derfor var han kommet dit han nå var. Ikke av noen annen grunn. Herren var hans hjelp, hans styrke, hans tilflukt. Og det er nettopp det navnet Lazarus betyr. Det betyr Herren er min hjelper. Og det var han et vitnesbyrd om. Og menneskelig sett så det ut som en ulykke hele livet hans. Og fremdeles så kan det se slik ut for mennesket i dag. Som kristne så blir vi ikke uten grunn sterkt advart mot å elske denne verden og de ting som er i verden på den måten at det tar vårt hjerte og det blir vårt egentlige gode. Jeg tenker på det som står i 1. Johannes brev 2, vers 15. Elsk ikke verden, og heller ikke de ting som er i verden. Om noen elsker verden, da er kjærligheten til Faderen ikke i ham. For alt det som er i verden, kjøtets lyst, altså det gamle menneskets lyster, vår syndige naturs lyster, øynenes lyst og storaktighet i levnet, en høy levestandard, nettopp det som var karakteristisk for den rike mannen, og som da fører til at vi vurderer oss selv og hverandre utifra det vi er og det vi har. Hormodisk skryt av det en er og har, som det står i 2011-oversettelsen. Alt dette er ikke av Faderen, står det, men av verden. Og verden forgår, og dens lyst. Det eneste som er og kan være et gode for den som tror på Jesus, er Herren selv. Som David vitner i salme 16, vers 2. Jeg har intet gode utenfor deg. Og vi ser det samme i salme 73, vers 25. Når jeg har deg, har jeg ikke lyst til noe på jorden. Og det betyr, da er ikke noe på jorden vårt hans egentlige og høgste gode. Og derfor så kan vi samle hele denne lignelsen, eller for eksempel fortellingens tankegang i dette ordet av Jesus i Matteus 16, 25. Den som vil berge sitt liv, mister det. Men den som mister sitt liv for min skyld, skal finne det. Og det Jesus vil lære oss og tilskynde oss til og nå inn til oss med gjennom denne eksempelfortellingen, det er da dette. Det gjelder å høre og lytte til Guds ord. At det får nå inn til oss. Den rike mannen ber om å få Lazarus sendt til sin fars hus for at han kan vitne for hans fem brødre. Og i dette så ligger det en fortvilet erkjennelse av at han selv ikke hadde omvendt seg i tide. Det er altså uttrykk for at hans brødre trenger å omvende seg hvis de skal bli berget. Og her legger Jesus til Abraham det svar i munnen at det er ingen hjelp i å sende Lazarus, selv om det kunne la seg gjøre. De har Moses og profeterne, Guds eget ord til frelse. Dette ordet brydde de seg tydeligvis ikke om. Men den rike mannen påstår da at hvis en fra de døde kommer til dem, da omvender de seg. Og det sier Jesus ikke er sant. Den som ikke hører Moses og profetene, Guds ord, det som Guds ord vitner for oss, evangeliet, ikke vil ta imot det, ikke vil tro, bli omvendt i tide. Selv om noen står opp ifra de døde, så skjer der ingen omvendelse og tro av den grunn for et menneske som ikke vil høre Guds ord. For undrene, de skaper tro hos de som på forhånd tror på Jesus det. Ved Jesu første under i Johannes 2, der han i bryllupet gjorde vatten til vin, der blir det sagt at disiplene trodde på ham. Jesu åpenbarte sin herlighet, og de som trodde på ham så denne herligheten. De andre som var til stede så han den ikke.
overgangen fra dødens tilstand til livet skjer her og nå i tiden, og avgjøres ikke etter døden. Det er derfor Jesus sier, etter han har fått tatt inn hos Sakkeus og gitt han del i hele sin frelse, så sier han til oss alle i Lukas 19, vers 10, for menneskesønnen er kommet for å søke. Det betyr å oppsøke og lete etter det som er så verdifullt at jeg for alt i verden ikke må miste det. Så verdifull er du og jeg for Gud. Jeg er kommet for å søke og frelse, utfri og gi nytt liv. Det som var fortapt. Det som Gud hadde mistet, og som samtidig er en fortapelse for oss. I dag er det frelse blir dette hus til del, sa Jesus til Sakkeus. Og så kommer begrunnelsen for det. For menneskesønnen er kommet for å søke og frelse det som var fortapt. Der fikk Jesus nå inn. Og overgangen fra døden til livet, på den måten, skjer ved å høre, slik som Jesus sier det i Johannes 5, 24. Sannelig, sannelig, sier jeg dere, den som hører mitt ord, og følgelig, betyr det, og følgelig, tror ham som har sendt meg, har evig liv. Han kommer ikke til dom, det betyr blir ikke dømt i dommen, men er gått over fra døden til livet. Og Jesus sier, Johannes 6, 35, jeg er livets brød. Den som kommer til meg skal ikke hungre, og den som tror på meg skal aldri noen gang tørste. Den som da hører Guds ord og dermed gjennom det en hører, kommer til tro på Jesus, får et helt nytt liv. Jesus bor da ved troen i mitt hjerte, er født på ny, er skapt i Kristus Jesus til gode gjerninger som Gud på forhånd har lagt ferdige for at vi skulle vandre i deg. Og det er det apostelen Paulus sier i Efeserne 2, 8-10. For av nåde er dere frelst ved tro, og dette er ikke av dere selv. Det er Guds gave, ufortjent og uforskyldte gave. Det er ikke av gjerninger for at ikke noen skal rose seg, for vi er hans verk, skapt i Kristus Jesus til gode gjerninger som Gud forut har lagt ferdige for at vi skulle vandre i dem. Guds gode bud og formaninger viser oss til vår neste gjennom neste kjærlighetsbudet og setter navn på de gode gjerningene. Her ligger de ferdige for oss hver dag som en veiviser for det nye sinnet, for nådesinnet, som er åndens frukt av Guds kjærlighet i Kristus Jesus i vårt hjerte. Den kjærligheten som vi selv lever av og under og er helt avhengig av. Gjennom budene og formaningene, da ser vi vår neste. Både Lazarus som trenger mat og stell, vi ser barna og de unge, vi ser innvandrerne, taperne, de arbeidsløse, rusmisbrukerne, de trygge og skjultilfredse. Vi ser de mange som lever uten Gud og uten håp utover i verden og her i Norge og i vår egen bygd. Vi ser de da slik Gud ser oss i sin kjærlighet. Vi ser de med Guds blikk. Da er vi fri til å elske slik den barmhjertige samaritan gjorde, med Guds egen kjærlighet gjennom gode gjerninger som han utvirker, han virker og uttrykker i vårt liv, fordi Gud selv er vårt høyeste gode i Jesus Kristus. Frelsen har befridd oss, både fra syndens skyld og selv tilfredsstillelse gjennom alt vi kan oppnå og ha vår glede i her. Han bor selv ved troen i våre hjerter, og kan leve ut sitt liv derifra gjennom våre liv og vår kropp. Vi kan derfor både eie livets gleder og samtidig gi disse gledene videre nettopp, fordi gleden er et annet sted for oss,
enn i penger, i klær, i gode opplevelser og reiser. Selv om vi kan glede oss over alt dette, det skal vi få. Den egentlige gleden er i Gud, i Herrens nåde, i Jesus Kristus. Og det blir som med Sakkeus, som Jesus oppsøkte slik at Guds frelse ble han til del, som vi hørte eller nevnte. Han står frem og så sier han, halvdelen av det jeg eier, gir jeg til de fattige. Det var helt utenkelig for han å kunne si det. Og det sa han ikke ut ifra sin syndige natur, men ut ifra det nye livet han nå hadde fått i Jesus. Og har jeg presset penger ut av noen, skal jeg gi det firedobbelt igjen. Det som det står i 1. Johannes brev 4, i dette er kjærligheten, ikke at vi har elsket Gud, men at han har elsket oss og sendt sin sønn til soning for våre synder. Mine kjære, har Gud elsket oss slik, da skylder også vi å elske hverandre. Da skjer oppfyllelsen av denne søndagens lesetekster. For eksempel den andre leseteksten i 1. Johannes brev 3. Men den som har jordisk gods og ser sin bror lide nød og likevel lukker sitt hjerte for ham, hvordan kan kjærligheten til Gud bli værende i ham? Mine barn, la oss ikke elske med ord eller med tunge, men i gjerning og sannhet. På dette skal vi vite at vi er av sannheten, og vi skal stille vårt hjerte til ro for hans ansikt. Og så kunne vi gjerne sammenfatte alt det som vi har delt sammen nå, utifra denne fortellingen om den rike mann og Lazarus, og det Jesus vil legge oss på hjertet. Det alt står og faller med, er det personlige kjennskapet, nære forholdet til Jesus her i tiden. Det er nemlig et liv og samfunn med Gud som gir gode frukter for min neste, og som fortsetter bak død og grav og gir oss en dag del i oppstandelsen i det fullkomne Guds rike, der vi skal se ham som han er, for vi skal bli han like. I sin ypperste prestlige bønn sier Jesus i Johannes 17, og dette er det evige liv, at de kjenner deg, den eneste sanne Gud, og ham du utsendte, Jesus Kristus. I sangen, om jeg eide alt, men ikke Jesus, så heter det i siste verset, men nå har jeg alt, ja, alt i Jesus, legedom for alle hjertesår. Ingen synd som ikke han forlater, ingen nød som ikke han forstår. Om jeg eier Jesus, bare Jesus, og i hele verden intet mer, å, så eier jeg dog alt i Jesus, han som liv og overflod meg gir. Amen.